Jeg heter Veronica Orderud, og 49, snart 50. Nei, jeg bor i en leilighet på Manglerud i Oslo, og jobber i NAV. Har to små hunder, Pomeranian, og lever et ganske alminnelig A4-liv. Jeg lever nok et ganske annerledes liv nå enn jeg gjorde tidligere. Jeg tror det er små sjanser for at livet blir sånn som det var før. Når man slippes ut av et fengsel i Norge og er ferdig sonet, skal en nordmann anses som en fri person med rett til å leve et normalt liv. Men blir man noen gang helt fri? Mens jeg fortsatt satt i fengsel og før jeg slapp ut, jeg kan vel ikke huske at jeg hadde så veldig mange forventninger og kanskje gjort meg så mye tanker, for det er kanskje noe av det som gjør at du klarer å holde ut så mange år i fengsel, da. Det er jo det at man blir veldig flink til å ikke tenke på morgendagen. Man er veldig flink til å leve i nuet og på en måte leve i de rutinene du har fra dag til dag. Det jeg på en måte kanskje tenkte mest på var vel at man hadde en forventning, eller jeg hadde en forventning om at jeg skulle kunne leve et normalt liv, da. At jeg skulle kunne få en jobb og bare leve normalt. Veldig mange tror det at når man sitter i fengsel, så har man liksom drømmer om utenlandsreiser, eller drømmer om fine ting, eller penger, eller... Men det du egentlig tenker mest på er jo bare de helt alminnelige, ordinære tingene. Bare det å kunne bestemme selv når du skal gå ut, ikke sant? I forhold til det å få seg jobb da, når man ble løslatt, så... Så var jeg i første omgang så var jeg veldig heldig, fordi at jeg fikk ganske raskt jobb i rusomsorgen i Frelsesarmeen, og så var jeg der i 2,5 år. Men det var bare vikariater og engasjementer og sånt, da. Og så når jeg var ferdig der, så var jeg 1 år arbeidsledig, og det var i den perioden jeg søkte 400 jobber, ikke sant? Og da må jeg si at da var det nok litt sånn typisk, ikke sant, at når jeg da liksom ble arbeidsledig, så var det sånn der, ok, greit, nå bretter vi opp armene, og så søker vi jobber liksom, og så går vi på, og så... Så må jeg jo si at utover i det året så begynte jeg å kjenne mer og mer på det, og det begynte jo å bli mer og mer slitsomt. Og så begynner man da å surre litt med hodet sitt, ikke sant, i forhold til at det kommer tanker som at ja, men dette skjer jo fordi det er meg. Man begynner jo å få sånne negative tanker, sånn at man må, det krever så mye energi da, hele tiden jobbe med seg selv i forhold til å legge vekk det. Og så hadde jeg jo kjempeflaks, for det var nesten akkurat, jeg hadde vært akkurat arbeidsledig et år, så var jeg jo heldig og så faktisk fikk en jobb da. Og da begynte jeg jo selvfølgelig å snakke med kolleger og sånn, og så kom det jo frem at det var jo veldig mange av kollegene mine også som hadde søkt kjempemange jobber, og det var jo til og med noen som hadde søkt flere jobber enn meg. Det er så fort gjort å synke ned i sånn selvmedlidenhet og synes synd på seg selv og tenke at dette skjer bare fordi det er meg, det er bare meg som opplever dette her, og stakkars meg. Så man trenger en sånn der ørefik liksom, så man tar seg sammen litt, altså, og så skjønner at det er faktisk ikke helt sånn. Orderud-saken er blitt navnet på en av de mest omtalte drapssakene i Norge. Natt til pinseaften 22. mai 1999 ble Christian Magnus og Marie Orderud samt deres datter, Anne Orderud Paust, skutt og drept i kårboligen på gården Orderud i Sørum. Fire personer ble siktet og dømt for medvirkning til trippeldrapet. Deriblant Veronica Orderud. Selvfølgelig så har man jo også, eller i hvert fall sånn, jeg hadde jo også selvfølgelig alltid dette i bakhodet om at hva hvis mennesker sier noe negativt til meg da, eller sier noe stygt, eller hvordan skal jeg takle det? Sånn, da mamma levde, så var hun mye flinkere til å merke seg med sånne ting da, og påpeke det liksom, hvis hun opplevde at noen så på meg, eller stirret på meg, eller... Men jeg er nok ikke, jeg bryr meg ikke så mye om det, jeg gjør ikke det. Jeg føler vel ikke akkurat at jeg er noe medieprofil, jeg gjør ikke det altså. Og jeg klarer ikke helt å forholde meg til den siden av det. Men samtidig så synes jeg det er veldig hyggelig at jeg har fått lov til å
si en god del om ting jeg mener at jeg har litt greie på, da. Sånn som for eksempel om innsatte I fengsel og kriminalomsorg og hvordan, hvordan forholdene der, og hvordan, hvordan vi som samfunn behandler folk som sitter I fengsel, og hvordan vi behandler folk som slippes ut av fengsel, og kanskje særlig I forhold til kvinnelige fanger. Fordi at der var det jo så enorme forskjeller på hvordan kvinnelige og mannlige fanger ble behandlet, og det tilbudet man fikk I forhold til rehabilitering, utdanning. Nei, da jeg ble løslatt, så hadde jeg vel, jeg tror det var et halvt års tid. Det mulig at det var et år hvor jeg hadde sånn møteplikt for kriminalomsorg I frihet. Det jo sånn at man må møte en gang I uken. Men det jo bare sånn helt formelt pro forma, liksom. Det jo sånn at du bare stikker hodet inn og bare, hei, her jeg. Og så, ja, ha det bra. Går det bra, liksom. Så det ikke noe mer enn det. Og jeg tror at jeg, etter at jeg hadde gjort det et halvt år, så var jeg jo I jobb og sånn, så da var det ikke så veldig interessant å følge opp meg lenger. Sånn at det jo et av problemene vi har I det samfunnet her, at vi løslater folk til ingenting. Altså det ingenting på den andre siden, det ikke noen som hjelper deg I forhold til å få livet på stell. Og veldig mange blir jo da løslatt bare med en sånn plastsekk med det de har av litt klær og kanskje et par hundre kroner I lomma. Og da sier det seg selv at veien tilbake til kriminalitet kort da. At vi må få til en eller annen en form for tunnelsystem hvor folk på en måte blir ivaretatt også når de løslates. At man, fordi at selv om man eventuelt skulle være heldig da, og kanskje få en kommunal leilighet eller få en skoleplass eller jobb, så har jo døgnet veldig mange flere timer enn de åtte du nødvendigvis på skole eller jobb. Og folk trenger et nettverk rundt seg. Og det nettverket bør jo da helst ikke være kriminelt. Siden jeg slapp ut av fengsel, så har jeg ikke opplevd noe negativt fra andre mennesker. Og sånn, I begynnelsen så var jeg nok litt sånn forsiktig, at jeg for eksempel ikke jeg gikk ikke ut på byen, eller oppsøkte ikke steder hvor folk kanskje drakk alkohol, eller noe sånt, fordi at, da vet man jo at folk litt mer løsmunna, ikke sant? Og at det ikke så mye hemninger. Men de siste årene så har jeg jo levd helt normalt, og vært ute med kolleger, og vært ute med venninner, og aldri hatt noen negative opplevelser. Generelt da, med nordmenn generelt, så tror jeg det litt sånn at hvis man ikke har noe hyggelig å si, så sier man ikke noe. Og det synes jeg en veldig god ting. Så det en god ting med nordmenn. Føler du deg fri? Ja, jeg føler meg egentlig veldig fri, ja. Men det jo fordi at jeg tror jeg har blitt veldig flink til å sette pris på nettopp de små tingene. Så jeg kan jo få sånn der kjempefrihetsfølelse bare når jeg ute på morgenen og lufter hundene. Det synes jeg helt topp. Og jeg blir sånn kjempeglad I å være ute, fordi at det var jo noe av det jeg savnet aller, aller mest. Det der at uansett hvor nydelig vær det var og hvor flott det var, så var du bare tvunget til å sitte innelåst på et rom, ikke sant? Så jeg får veldig frihetsfølelse av det, å være ute I marka, på fjellet, gå kveldstur med bikkjene, liksom. Bare det at jeg ute, og jeg har valgt selv å gå ut av døren, liksom. Det en utrolig god følelse.